Hei! Når vi sender meldinger med deg, så er vi opptatt av at det skal være sikkert og at det skal være enkelt. I dag har jeg tenkt å vise deg hvordan du enkelt sender meldinger til banken, og hvor du kan forvente å få meldingene fra oss, rett i din mobilbank. Da går vi først til mobilbanken, logger inn, og går da til det som heter bjellen oppe i høyre hjørne. Under der ligger da kundemeldinger nederst. Her kan du da gå inn, og trykker du på ny melding, så oppretter du en melding som du kan da sende inn til banken. Velg deg et tema. Si at dette handler om hei og hallo. Der kan du da legge til filer. Ta et bilde fra bildebiblioteket ditt, eller velge å ta en video eller et bilde akkurat nå. I tillegg skriver du en beskjed. Hei, kan dere hjelpe meg med ... Send den meldingen, og den er sendt til banken. Da ser vi frem til å høre fra deg. For flere mobilbanktips, klikk her.